Hallo, hallo, det er Nordixi, og velkommen til Car Mechanic Simulator 2018, folkens. Jeg har fått en beta-versjon sånn at jeg kan teste ut spillet. Spillet er... Altså, jeg er litt usikker på hva tid denne videoen kommer ut i dag. Det kan være spillet allerede er ute når denne videoen kommer ut. Men spillet kommer ut klokka 7 eller klokka 8 i dag, så vet du det hvis du er interessert i å kjøpe det spillet her. Jeg sier bare ifra at dette her er ikke noe betalt annons eller noe sånt. Jeg har ikke fått betalt alt for å reklamere for det spillet her. Jeg bare fikk en beta-key ifra utviklerne, og de lurte på om jeg ville teste det ut, og det ville jeg så absolutt, for det virker som det er veldig mye nytt og kult i Car Mechanic Simulator 2018, så jeg har ikke prøvd det i det hele tatt. Det står oppe til høyre, last saved game, så står det bare en strek. Jeg har ikke prøvd det i det hele tatt. Så vi tar new game, enter profile name, Adexio. Ok, så det er mye nytt fra det forrige til dette nye her nå. Du skal visst nok kunne gå inn i gamle lover og sånne ting og finne masse bilvrak og bildeler, og det skal til og med være sånn at du til og med balanserer dekk og greier nå, eller balanserer hjul og sånt. Det er jo helt fantastisk. Welcome to Car Mechanic Simulator 2018. See the new fully unlocked garage and check the operation of the various parts of the workshop. At any time you can finish the tutorial by taking the car for a test drive. Good luck. Ok, så jeg vet såpass at du begynner i en garasje med en sånn heis, og så går du visst nok da over til større og større garasje etter hvert. Ok, det er en ny grafikk så langt. Nå er dette beta, så jeg skal ikke si om det er sånn som dette det blir i... Oi, skal vi se. Used to lift cars gives you access to the chassis and the bottom of the engine that is inaccessible for a car standing on a driveway. Ok, men det jeg skulle si, jeg legger merke til at det er litt sånn hackete. Det kan være det blir bedre i fullversjonen. Nå er dette som sagt en beta-versjon, men jeg ligger på ca. 40 frames i sekunder. Det er ikke godt nok for meg. Det er bare ikke godt nok for meg, sorry. Så kan jeg... Nei, det ser ut som jeg kan endre det nå. Ja, men da får vi bare overleve det. Ok, så det ser ut... Hei, vent, jeg har begynt med 3 heiser. Jeg trodde det bare begynte med en, jeg. Eller er dette her bare en sånn introduksjon, kanskje? Ok, men uansett, jeg kan jo ikke peile på hva jeg holder på med her. Jeg vet bare det at alt er på en måte nytt. Jeg vet for eksempel det nå, at nå kan du sette inn, eller ta ut vinduer og sette inn nye vinduer, eller ruter. Jeg vet ikke hva vi skal kalle det. Speil her, tydeligvis. Skal vi se om vi kan åpne panseret her, se her, vet du. Nice! Ok, så dette her er en del av det nye nå. Når du høyreklikker så har du en eller annen meny her, tydeligvis. Inventory, orders, photo mode, settings menu. Settings, vent litt. Kan jeg skifte? Nei, ok, greit. Hvordan går jeg tilbake da? Sånn ja, ok. Tablet, quickly access workshop computer, parts notes. Hei, begynning med den med en gang. Åh, nice, vi slipper å springe etter frem til computeren. Nei, har vi computer det her tatt da? Ja da, her er det computer. Wow, using the computer you can obtain new parts. Ok, det ser ut som den maskinen her er fra ca. 1918. Så det er en gammel maskin tydeligvis. Åh, med radio. Åh, du kan faktisk... Wow, kult! Der er også support for mod... Åh, engine stand! Sorry, folkens, jeg sporer helt av! Allows for mounting and free access to the engine. Åh, så nydelig! Det vil si... Jeg blir helt girig av dette her. Det vil si at nå, folkens, kan vi heise motoren ut når vi skal drive og skru på den, i stedet for at vi må heise bilen opp, sånn som dette her. For det tar tid. Kom igjen! Kom igjen! Hæ? What? Åh, kan du heise? Åh! Der er flere steg nå! Haha! Så kult! Ok, men nå slipper vi oss å drive og styre på under her, ikke sant? Nå kan vi løfte ut motoren, og så kan vi drive og snu på den her, og så jobbe på den. Det er jo fantastisk! Skal vi prøve det? Eller vent litt, jeg må prøve å finne ut hva jeg holder på med her. Parts notes. Hva er parts notes? Add to list. Åh, så du kan føre opp lista på hva deler du skal bytte og sånn da, for det var et problem med den forrige. Det var liksom det at, åh, det er 50 ting som er galt med den bilen, og så måtte du huske alt når du skulle bort på computeren eller inn i tableten for å bestille de 50 delene. Nå kan du bare notere det ned, tydeligvis. Haha, kult. Ok, vent litt. Orders. Skal vi se. There are no more jobs right now. Ok, hvordan finner jeg ut...
Aha, se her ja. Nå høyreklikker jeg på bilen. Assemble mode, move car, overview mode, overview mode. Se her. Ok, betyr kvitt at alt er i toppstand, for da er jo alt i toppstand. Mener jeg. Skal vi se. Car status. Se her, vet du. Oh my god. Så mye info. Ok. 280 hestekrefter. Åh, så kult! Bolt Cape. Ok. Er det navnet på bilen? Det må nesten være det. Global Body Condition, 18%. Global Parts Condition, 31%. Ok. Car Value, 9750. Der er visst nok... Nå husker jeg ikke om det var det i det forrige, men nå skal du visst nok kunne liksom, fikse opp biler selv. Du har en svær parkeringsplass hvor du kan parkere biler. Og så skal du visst nok kunne selge dem på auction og sånne ting, så du kan pusse dem opp og sånne ting. Fantastisk. Jeg digger dette her. Vi må rundt oss og se dette her. Repair table gives you a chance to repair worn out parts. Jeg har en liten følelse for at dette her ikke er min garasje. Jeg tror dette her er bare en liten test. Det er beta, ikke sant? Så jeg tror ikke vi begynner her, altså. Skal vi se. Car status. Hvor står liksom... Hvor står det hva jeg skal gjøre? Det er det jeg ikke helt skjønner her. For det er jo... Skal vi se. Inventory car status. Interior disem... What? Åh, så du kan ta ut ratt og seter. Åh, så kult! Ok, så bare gjør jeg sånn, så er den tilbake der igjen. Nice. Men liksom... Hvordan vet jeg hva jeg skal gjøre med bilen da, liksom? Ok, jeg er skikkelig forvirret her nå, altså. Hva er det her inne da? Dette er jo et eller annet form for kontor. For et rot da! Hva er det som skjedde her inne da? Ok, dette her kanskje var mitt kontor. Jeg har jo en computer jo. Er det samme inn på det nå? Ja, det er det samme inn på det nå. Ok. Greit. Ok. Toolbox. Here you can make improvements that you obtain together with gaining further levels. Ok, så... Oi, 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 helt nytt skiltre. Helt nytt skiltre. Oi, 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 det er mye jo. Ok, kult. Jeg liker dette her. Jeg liker det veldig godt. Jeg bare går rundt og ser på alt deg, folkens. Wow. Main gate map. Using the map, you can choose where you want to drive. Select the test track, or test the auto. What? Nei. Select the test track to test the auto. Altså, vent litt. Kan jeg kjøre rundt i byen? Eller? Nei, det kan ikke stemme. Det kan ikke stemme. Ok, vent da. Vi må se på mer her. Vi har toolbox der. Der har vi tire changer wheel balancer. Kult. Use to mount the tire and the rim, and then balance the entire wheel. Haha! Det er kult. Ja, jeg har jo ikke noe hjul på meg, så det finner jeg ikke nå da. Dette har vi tire changer, nice. Det har vi også en tool. Oi, spring puller, hva er det da? Use to compress shock absorbers. Wow, så kult! Wow, så mye nytter er det! Det der er jo helt fantastisk. Dette her er fantastisk, men er dette min garasje? Jeg skjønner ingenting, jeg, folkens. Skal vi se, car auctions, racetrack, junkyard, test track. Parking, your garage. Skal vi se hvor man havner hvis jeg trykker på den. Det er der jeg er nå, for det går ikke an å trykke på den. Hvis jeg går til parking da. Ok, nå gikk jeg til parking. Ok, så her har vi parkeringshuset. Så kult! Så her kan vi visst nok lagre opp biler og sånne ting. Sånn som jeg forstår det i hvert fall. Har vi flere etasjer, eller? Nei, det går ikke an å gå forbi her. Ikke ned der her. Ok, så der er plass til 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12 biler har vi plass til. Nice! Å nei, jeg har ikke speilbildet. Det er ikke bra. Det kan umulig være en bra ting. Ok, men hvordan kommer vi tilbake til map nå da? Hvordan... Aha, ok. Leave to garage. Ok, nice. Det virker som du loader ganske kjapt også. Nå har ikke jeg det på SSD-disken, så... Imponert. Det er liksom ikke noe sånn lang vente. Ok, jeg skulle ikke ha sagt det, for nå ble det litt lang vente allikevel. Der ja! Ok, skal vi se. Main gate. Vi må sjekke junkyard. Nei, jeg kan ikke gå der. Test track. Skal vi teste den der Bolt Cape?
Og så ser hvordan den fungerer. Men jeg forstår ikke hvorfor jeg begynte med 3 heiser, for det står klart og tydelig i e-posten jeg fikk fra utviklerne at du begynner med 1 heis, og så skal du utvide garasjen. Men det er nok på grunn av at jeg spiller beta. Det er sikkert det at de har gitt meg en sånn nøkkel som har gitt meg alltid spille med en gang, på en måte, sånn at jeg liksom kan vise det litt frem. Ikke sånn? Just to check the performance of the car. Test the car's steering, suspension and braking. Ok. Acceleration test. Ok, han var litt treg opp i fart denne her. Oi, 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 han var veldig treg opp i fart. Å nei, skal... Oi! Oi, nå er det rennet masse med å fikse spå nå. Det er visst nok helt ny fysikkmotor i spillet, så nå er det, skal det visst nok være bedre fysikk. Så da rekner jeg med at kjøringen er ganske bra. Det virker interessant, så langt i hvert fall. Men det er jo klart, altså, det er jo kjipt å styre biler og sånn. Wow. Det er jo kjipt å styre biler og sånn med et tastatur, ikke sant? Det er bedre å bruke en gamepad. Ok, og så er det brake test. Jeg må bare komme på en strekning. Og så bremser vi her. Å, jeg skal stoppe inni der, ja. Ups, det var veldig dårlig. Kan jeg se bakover på en eller annen måte? Kjør på, jeg treffer noen her nå. Ok, vi prøver igjen. Og... Der. Finish tutorial and start game. Se her, ja. Yes, please. Start the game. Dette blir gøy. Dette blir skikkelig gøy. Car Mechanic Simulator, det forrige. Det var et veldig stilig spill. Jeg likte det veldig godt, men det ble veldig repetitivt, ikke sant? Men her er det litt mer å finne på, hvis nok. Det er jo til og med mulighet for modding fra starten av, så folk kan lage egne biler og sånn. Veldig interessant. Ok, så nå begynner vi i en mindre garasje, og nå var faktisk frameraten bedre nå, når det var mindre garasje. Så det var jo litt interessant. Ok, så da ser det ut som jeg har alt det samme. Det er bare at jeg begynner med 1 heis. Ok, greit. Så hvordan begynner vi da? Hvor er telefonen min? Hvor er telefonen min, sånn at jeg kan få inn orders? Må jeg bare gjøre sånn? Ja, ok, det er bare sånn, ja, ok. Ok, ok, det er 2 forskjellige det, jeg skjønner. Ok, hvis vi begynner med den. Break problems, list provided. Ok, take order. Så kan vi se. Ok, der har vi bilen. Nå dropper faktisk... Nei, ok, det ble bedre. Med en gang så hakket det litt, faktisk. Oi, denne her, den var det rost på. Den var det veldig rost på. Ok, så hva var det jeg skulle? Skal vi se, car status. List provided. Brake disc, ventilated, brake disc, brake pads og brake caliper. Ok, så det betyr da... Hvordan, sånn, ok. Det betyr at jeg først nødt til å flytte bilen. Move car. Car lift A. Sånn. Ok. Så det er bremsene vi skal se på. Det betyr at vi må heise litt opp. Sånn. Vi heiser enda en opp. Og da kommer vi til hjulet her. Ok. Så. Hvordan skal vi se? Take off part. Nei. Og jeg holder inne sånn, ja. Ok, jeg skjønner. Oi! Det er en ny lyd! Det er så kult! Stilig. Ok, er det den jeg skal skifte? Vent litt, vi må finne ut hvordan vi... Skal vi se, examine mode. Den er rød, den skal fikses. Hvordan... Vent litt, jeg skjønner ikke... Hvordan går jeg tilbake? Sånn ja, ok. Så hvis jeg nå gjør sånn, og så examine mode. Nei? Wow, det er helt nytt, vet du. Det er helt nytt. Skal vi se, assemble mode. Og så... Normal mode. What? Ok, normal mode. Og så... Hva gjør jeg nå? Examine mode. Wow, dette var forvirrende. Det var faktisk skikkelig forvirrende, så det... Håper de endrer litt på det. Ellers er det bare en vanesak, kanskje. Jeg forstod liksom ikke helt hvordan jeg gjorde ting og ting der. Men uansett, vi skal skru av det. What? Ah, sånn ja. Ok, så vi skal skru av den.
Og så skal vi ha av den, for den skal byttes ut. Sånn. Havner den i partslister her nå? Nei. Add to list. Hvorfor kan jeg ikke adda? Kanskje det faktisk er noe jeg ler etter hvert, muligens. Men nå skal jeg kunne gå inn på tablet. Åja, jeg har ikke tableten, ja. Det var på grunn av det var tutorial. Selvfølgelig. Ok, da må jeg inn på computeren da. Da må vi gjøre det på den cheap måten. Main shop, rekning med det blir. Vi skal ha en, skal vi se, brakes. Vi skal ha den, brake pad. Vi skal ha en. Thank you. Vi begynner med $2,000, tydeligvis. Og så skal vi sette den på plass her igjen. Skal vi se om vi finner ut hvordan jeg gjør det. Da må jeg inn i part mount. Sånn, ja. Oi, what? Ok, sånn. Dette virker litt sånn. Hei, vent! Kan du skifte farge og sånn på det jo nå? Åh, så kult! Ok, det er faktisk skikkelig stilig. Men jeg er ikke helt med på hvor den... Skal vi se, jeg må skru av her og jeg, så se. Vent litt, hvordan... Ok, det virker litt som om... Systemet var litt tregere nå, men det, igjen, det er kanskje bare det at det er en vanesak, muligens. Skal vi se, examen mode. Den må byttes. Den er nødt til å byttes. Hvorfor kan ikke jeg... Må jeg seriøst gjøre sånn først, og så gjøre sånn? What? Og jeg må ta av den først, ja. Nei, jeg skjønner. Selvfølgelig må jeg det. Jeg glemte hvordan jeg spiller dette her, jeg tydeligvis. Skal vi se, sånn. Og så kan vi ta av den. Ok, så det betyr at vi skal da ha brake pad ting. Nei, brake drum. Nei, den. Brake disk ventilated. Vi skal ha en sånn. Thank you. Og så skal vi da hive den på her. Skal vi se part mount. Så blir det sånn. Men liksom, hvorfor står det color der? Men når jeg trykker på den så... Jeg skjønner ikke det, jeg. Men det ser ut som du faktisk kan... Jeg vet det, at du visst nok skal kunne... du skal visst nok kunne lakere individuelle deler nå. Men jeg visste ikke at det var innpå her, men det er sikkert det. Altså, det er sikkert innpå her du gjør det. Hva holder jeg på med nå? Hva er det jeg gjør nå? Join parts? Ok. Are you sure you want to install brake caliper on brake caliper cylinder? Yes. Ok, det sa meg lite og ingenting, men det er sikkert rett. Det er sikkert rett. Ok, jeg tar hiver på det dekket her med en gang, eller hjul. Nei, vent litt, skal vi teste den? Neida, vi skruer det på. Sånn. Og så hvordan går jeg ut? Ok, sånn ja. Og så, hva mer var det som skulle gjøres her da? Hva er status? Brake disk og brake caliper. Er det bak her det da, Montro, muligens, kanskje? Kanskje? Skal vi se. Examen mode. Den ja, og den. Begge de to. Så break disk og break caliper. Ok, den er god. Ok, det ser ikke ut som jeg kan. Jeg må gjøre faktisk sånn først, og så må jeg gjøre sånn. Det virker litt sånn rart, men det er greit. Det er helt greit. Da skal den av, og så skal den av. Flott. Er ikke de skrudd fast, de der diskene der, altså? De ble bare holdt på plass. Jeg kan jo ingenting om bil, vet du. Jeg vet bare en ting, og det er det at jeg vil ha en Jaguar XJ 220. Så enkelt er det. Brake disk og brake caliper. Så, en sånn. Thank you. Og så er det en brake caliper. Sånn. Good. Så skal det da på her. Åh, jeg er ikke inne i det nye systemet, altså sånn. Ok, sånn, sånn. Og så blir det den. Og det blir da den. Og så er det der. Og så må jeg sette det sammen. Det er litt interessant, altså. Yes. Sånn, og så på med hjulet. Sånn. Sånn. Nice.
Og så vil jeg teste en ting. Siden jeg har et hjul på meg her nå, så vil jeg bare se hvordan dette her fungerer. Tire changer, wheel balancer. Balance wheel. Are you sure you want to balance? Yes. Å, så kult! Nice! Jeg har ikke peiling på hvordan dette fungerer da, men... Hva har jeg gjort nå, egentlig? Altså, jeg vet han balanserer hjulet, men liksom, får jeg informasjon nå, så må jeg hive på sånne der... Sånne lodd, eller hva det er de hiver på? Jeg vet ikke hvordan de gjør det engang. Ikke lov å røyke her inne. Det er good. Jeg har stoppet å røyke uansett, så det går fint det. Sånn. Ferdig. Kan jeg få hjulet nå? Sånn, take. Ok, så da er det balansert det da. Så enkelt var det, visst nok. Ok, greit det. Det er helt greit det. Skal vi se. Jeg må trykke først sånn, sånn og sånn. Begynner å komme inn i det nå. Begynner faktisk å komme inn i det nå. Sånn, yes. Sånn. Åja, den disken ble jo skrudd fast når jeg skrur fast hjulet, selvfølgelig. Visste det jeg? Sånn. Jobs done! Og så tar vi heisen ned. Jeg skulle likt å puste opp hele bilen, jeg da. Men det er noe så. Nei, nei, ikke opp i... Nei... Du skal ned. Ned. Sånn, ja. Og så... Så jeg da høyreklikker her, så tar vi da car status. Alt er fiksa. Finish order. Og da fikk vi 427. Så vi har tjent $142 så langt. Wow! Ok, før jeg gir meg her nå, så vil jeg sjekke en ting. Skal vi se, main gate, car auctions, race track, test track, junkyard, your garage. Altså, sånn som jeg forstår det, så skal du dukke opp masse sånne gamle garasjer og lover og sånne ting. Så skal du, hvis nå kunne kjøpe loven, for å si det sånn, og alt som følger med den loven, og inni der så kan det da stå et bilvrak, ikke sant? Du kan bruke da delene til å fikse opp andre biler, eller du kan fikse opp bilen som står der, og så kan du da drive og selge den på auctions og sånne ting. Dette her virker mye mer interessant. Igjen, jeg vet ikke hva tid denne videoen kommer ut, folkens, men spillet kommer uansett klokka 7 eller klokka 8 i kveld, så vet du det. Si ifra i kommentaren om du skal kjøpe det spillet her. Litt interessant å se hvor mange som er interessert. Trykk gjerne like også, hvis du har lyst til å se meg spille litt mer Car Mechanic Simulator 2018. I så fall kan jeg kanskje spille inn en sånn ukeserie, sånn som jeg gjorde med det forrige Car Mechanic. Det er opp til deg. Trykk like. Og hvis du har lyst til å abonnere, så vet du hvor du finner abonner-knappen med seg. Ta-ta.